God dag alle sammen, og velkommen til denne informasjonssendingen fra Kristiansund kommune. Denne sendingen den hører du på KSU 24-7, og så kan du også se den på Tidens Grav sine nettsider, tk.no. Og velkommen til alle som enten kikker på eller lytter på. Ja, skal ikke tro jeg, gikk jo nettopp en haggelbyge som dundret på rutene her utenfor til oss i rådhuset i hvert fall, men finværet kommer i dag, folkens. Og i takt med at været løsner, så ser det også ut som koronasmitten stadig løsner mer på sitt grep om samfunnet. Vi ser tegnene på at vi er på vei mot ja, litt mer normale tilstander, selv om da håndvask og det å holde avstand fremdeles vil være ganske viktige stikkord i tida som kommer også. I dag så skal vi holde på sånn cirka til kvart over ett, tenker jeg. Og hvis du har noen spørsmål til noen av de som kommer i studio til oss, rådmann kommer, ordfører kommer, kommuneoverlege kommer. I tillegg så skal vi få besøk fra Auroras hjemmebakeri. Hun har stått og baka brød for harde livet for å levere dem ut i dag. Vi skal også ta en prat med treneren for KBKs damelag. Og vi skal i tillegg til det ha enda flere gjester og reportasjer. Så hvis du har noen spørsmål, send dem gjerne til korona@kristiansund.kommune.no. Og så vil vi også nevne først at de som arbeider med barn, familie og helse, de har opprettet en telefon hvis det er du ønsker å prate med noen. Da er det også å ringe dem på 41 68
unnskyld, vi tar det på nytt igjen. 41 68 81 13 er det nummeret. De ser det nå på skjermen her, så får de det riktige nummeret. Vi har vært i kontakt med Kvernberget også. De forteller det at flytrafikken er i rute, også helikoptertrafikken. Ikke noe større problemer der. Dagens værvarsel det er at i dag, da, først på dagen, så blir det vest- og nordvest bris med liten kuling utsatte steder. Snøbyger, sluddbyger med regnbyger nær kysten. Og så i kveld, lettere vær. Og da blir det forhåpentligvis dagsvis med oppholdsvær og sol på Nordmøre. Etter det, i morgen altså. NEAS de forteller at internett over radio på Tusna og Hjørnøya har vært nede og er nede på grunn av lyn i går kveld. Det er 48 kunder som det her får innvirkning for. Telenormaster er her, så NEAS selv har varslet dem og har ikke noe estimert rettetid enda. Skulle likevel dukke opp andre feil som du har lyst til å varsle NEAS om, så er det bare å ringe dem på feilmeldingstelefon 71 58 1000. Ja, som sagt, de faste gjestene de er på plass dem. Rådmann Arne Ingebrigtsen, ordfører Kjell Nergård og kommuneoverlege Askild Sandvik kommer innom sendingen. Vi skal jo blant annet snakke da om det at barnehagene åpner igjen, og vi har en liten nyhet å komme med der også. Det skal vi spare til etterpå. For nå først så skal vi høre Marit Karlsen, en av byens store sangfugler. Her er Sorry I Never Knew You. About eternity, I saw me.
Ja, Marit Kåsene som sang 'Sorry I Never Knew' her på KSU247 og på tk.no, hvor vi altså har informasjons-TV fra Kristiansund kommune. Og vi har fått inn Arne Ingebrigtsen, vi, som er rådmann i Kristiansund kommune. Var jo knytta stor spenning i går ettermiddag da Arne Ingebrigtsen knytta til denne veilederen som skulle fortelle barnehagene hvordan de skulle drive nå med den situasjonen man er oppe i. Og hva fortalte den veilederen dere? Hvordan så dere på det som sto der? Nei, den var delt inn i en del hovedpunkter som ble gått gjennom av fire personer. Altså kommuneoverlegen pluss en lege som skal hjelpe til med veiledning av barnehagene. Av en som driver med miljørettet helsevern hos oss, og kommunalsjefen for oppvekst. Og de har gått gjennom og laget en plan om hvordan vi skal implementere de forskjellige rådene i veilederen i barnehagen. Og vi så jo på pressekonferansen i går klokka fire, og så jobba de utover kvelden. Og så har de hatt et møte i morges der de kommer frem til en anbefaling til kriseledelsen klokka halv to i dag. Og det er nok en anbefaling som vi kommer til å følge. Og for å lette litt på sløret, så foreslår den åpning av barnehagene fra onsdag. For nå har dere fått noen sett retningslinjer som de skal forholde dere til. Og så er det om å gjøre å implementere dem godt i den arbeidssituasjonen de ansatte skal ha, og barna som kommer. Da. Ja. Og da trenger de rett og slett et par ekstra dager for å få til det? Ja, ting skal skiltes, f.eks. Det skal jo settes opp noen retningslinjer om på en måte vaskerekkefølge. Og man må jo informere foreldrene, man må jo gjøre alle rutinene kjent, både for ansatte og foresatte. I forhold til avlevering av barn og henting av barn. Og åpningstider i barnehagen osv. Og det er nok ikke gjort på en fredag. I tillegg så skal jo legene ut og drive en viss form for opplæring i forhold til sånne type smittevernrutiner. Men nå så kniper det jo inn på den lille tida dere har frem til at skolene skal åpnes. Da, og da er vel litt de samme folkene som skal i sving igjen og lære opp smittevern i skolen også. Det blir travelt, det her? Ja, nemlig. Åpen på mandag er kanskje urealistisk i forhold til å rekke over nå i løpet av fredag og kanskje helga, da, og få alle informert og opp på nye prosedyrer. Vi kunne ha skjøvet til tirsdag, og vi kan skyve til onsdag, men så begynner vi å spise av tida for å forberede skolene igjen på det samme, ikke sant? Så det har du helt rett i. Så noe særlig senere enn onsdag ville vært uhensiktsmessig, og noe særlig tidligere enn tirsdagen viste seg å være uhensiktsmessig. Så det sto egentlig mellom de to dagene, da, og onsdag vil nok være både forsvarlig og trygt for alle sammen. Ja. Så nå skal det formelle bankes på plass, men mest sannsynlig så blir det altså åpning av barnehagene på onsdag. Og så kommer skolene, de yngste trinnene, der etter på mandagen etterpå. Ja. Ja. For det som er, det er jo at skolene står jo at skal åpne 27. Ja, så der er ikke noe mens målgrøn. Barnehagene kan åpne kan åpne fra den 20., sånn at skolene åpner neste mandag uansett. Riktig. Du, i dag tidlig så hørte vi jo helseminister Bent Høie si at nå må helsevesenet gradvis åpne opp mer og prøve å komme til en normalisert drift. Betyr det også at Kristiansund jobber nå for å åpne ting og åpne sykehjemmene og komme litt mer i normalt gjenge der også? Det er to litt forskjellige funksjoner. Jeg forstår Høie. Nå har de 250.000 utsatte konsultasjoner operasjoner og operasjoner osv. som må tas igjen på et eller annet tidspunkt. Og det er jo gjerne sånn i en beredskapssituasjon at man går litt hardt inn, får ting på stell. Men så må man jo klare å ivareta en viss form for drift. Og for dem betyr jo det å kunne åpne deler av tjenesten sin for å ta igjen det som de nå har utsatt. For kommunen så har vi jo ikke såpass sånn type virksomhet. Skolene har jo gått videre, ikke sant. De eldre er jo fortsatt på sykehjem. De har fått hjelp i hjemmene sine.
dem som i hjemmetjenesten. Bohabilitering har gått videre. Vi har jo fått jobba litt om en redusert, både med kultur og med vei og vedlikehold og vann og så videre. Så vi har på en måte vært i en sånn kontinuitet på drifta hele tida. Vi har ikke bygd oss opp et kjempestort etterslep som vi må jo ta igjen på samme måte som spesialisthelsetjenesten. Så for oss er jo tiltakene av en litt annen karakter. Det er jo, sykehjemmene er jo avstengt med adgangskontroll. Det må vi jo fortsette med. Vi har satt opp en beredskap på Storhaugen som en kohort for å ta over hvis sykehuset blir fullt. Det er jo ikke sånn at vi, altså no, folk kaller det en bølge, men det har vært noen få krysninger på flatt hav liksom så langt. Mm. Hvis en ser det i forhold til det vi ser andre land oppleve. Så vi kommer ikke til å ta ned noe kohortberedskap eller flytte legevakta tilbake eller gjøre noe endringer på smitteverntiltakene. Vi ser jo hygienetiltakene for eksempel. Det er jo egentlig rart at vi ikke alltid har operert sånn. Nei. Altså at vi alltid vasker hendene så ofte og spriter hendene så ofte. Og, altså det er jo rart når man ser på influensasesongene hos tidligere at vi har gått rundt og klemmet. Altså, jeg tror det er en sånn bevisstgjøring nå som vi har vært igjennom, som vi må dra med oss videre fremover. Og da er det vanskelig å se for seg at man skal gå ut og si at nå trenger vi ikke å vaske hendene lenger. Altså, det blir jo helt feil, og heller ikke riktig i forhold til situasjonen vi står i. Det blir nok en før og etter. Det her, det tror jeg nok helt sikkert er oss, og Arne Ingebrigtsen, rådmann i Kristiansund kommune. Takk for at du kom. Så håper jeg nå det da, at vi får lov til å begynne å gi folk litt klemmer innimellom. Jeg skal innrømme at jeg savner akkurat det litt eller annet også. Og det å trykke handa og sånne ting. Men vi får se hvordan det her blir da når vi sitter med fasiten etter hvert, inntil videre i hvert fall. Så er det jo de her forsiktighetsreglene med å vaske hendene ofte, holde avstand. Det er det viktigste bidraget den enkelte av oss kan gjøre. Da skal vi høre en kar som jeg vet er glad i en klem av han også. Det er en Frode Alneste. Vi skal høre Kleppfisk fra Tahiti-festivalen, der han hadde sine Tahiti-monologer. Ja, tilbake i tid, eller et kort innslag fra en musical jeg laget, eller opera, altså alt. Når du skulle spille i festiviteten i gamle dager, som måtte være en opera, hvis ikke fikk jeg ikke lov til å fremføre det for Olav Grytnes, det var sånn. Men det måtte være opera, men det var da Kleppfisk-operan, og det var, ja. Og der hadde jo Kleppfisk-gjengen fra Sjursvika, de får ikke være med her i dag, men neste monologer kommer de med. Men det var liksom veldig mange låter av den, og ble veldig kjent av blant annet Dance with the Stranger, med Lovers in the Night, Dance with the Stranger-låten, og Grocery Store, kom fra derifra. Og ikke minst Pungjas, den het Kleppfisk da, vi kaller den for Kleppfisk i kveld, men den ble da populær med Ole Edvard Anton, så det er mye. Nå en liten Pungjas, eller Kleppfisk, for dere her i aften. Har vi det bra? Vil dere ha Pungjas? Ja! One, two, three. Down to Portugal.
dräkel, jag älskar dräkel. She likes crepes too. Redfish, to America. That is what we are. Down in Portugal. Godt involvert I beslutningen nå da, om å åpne barnehagene på onsdag, hvis det formelle vi tar det forbeholdet, går gjennom. Det har jo også kommuneoverlegen vært med og tatt, Askild Sandvik. Velkommen I studio, Askild. Hvordan medisinske vurderinger har dere gjort da, for at de velger nå da, å bruke et par dager ekstra? Det som viktig for oss nå jo at man skal ha mulighet til å bruke litt tid. Nå kom jo en veilederen I går klokka 4, og da det til mandag blir det ganske kort tid. Så det vi har I plan for nå jo at alle barnehagene de går gjennom den veilederen. Mm. Og så kommer vi til å dra ut til alle barnehager med veiledning, og det vi kan drøfte ting sammen og se hvordan ting kan løses praktisk I barnehagen der man Så hvorfor synes du det viktig for deg å møte opp alle barnehagene personlig og ta de beskjedene og gi dem retningslinjer? Ja, altså nå jo kommet en ny situasjon der barnehagene skal åpne, så vi vet jo ikke helt hvordan det har utviklet seg. Det mye spenning knyttet til. Det viktig for oss å støtte opp om barnehagene og støtte opp om de ansatte. Og vi på en måte med på laget for å veilede I forhold til smittevern og I forhold til alle mulige problemstillinger som skulle oppstå med det her. Da. Så jeg har lyst til å bruke en par dager til, sånn at man det ingen grunn til at man skal haste seg inn I dette her. God planlegging her vil være viktig, og da kan man få tenkt igjennom og drøfte I fellesskap eventuelle problemstillinger I stedet for å starte litt sånn I hurten og sturten. Så jeg tror de to ekstra dagene der det vil komme godt med, altså. Ja, så unngå hastverksbeslutninger og heller ta seg et par dager ekstra. Ja, jeg tenker jeg får gått opp lokalene, får sett på gode praktiske løsninger der, for man kan komme med en veileder, men så må jo den settes ut i praksis, og det ute I barnehagen, det skjer, og det hus, det barn, det ansatte, slik at vi ønsker å bruke litt tid på det her. Mm. Så vet vi jo det at nabolandet vårt, Sverige for eksempel, har jo aldri stengt barnehagene. Har dere kikket litt dit og sett hvordan utviklingen har vært sånn smittemessig, og om det har gått bra å gjøre det sånn som de har gjort det? De har hatt nasjonalt sett en litt verre utvikling enn det vi har I forhold til antall dødsfall. Så mange av de dødsfallene har vært knyttet til sykehjem. Mm. Sånn at det litt for tidlig å gjøre opp noe klar status. Men det som jeg har sagt litt at det virker som om barn I mindre grad smittekilder enn voksne. Og det ganske sånn bevisst at barn får utrolig sjeldent alvorlig sykdom av det her. Men så har han alle de andre ting som må ta hensyn til. Altså, barn kan ha foreldre som har kronisk sykdom. Det ansatte som det må tas hensyn til. Det kan være søsken. Altså, det er ganske kompliserte avveininger. Og klart, Sverige har valgt en vei. Men jeg tror på en måte vi må la det gå en stund før vi får fasiten, altså hvem det som har valgt den riktige taktikken nå, men jeg står inn for det at sånn som vi lokalt nå, så det fornuftig å åpne barnehagene og prøve det. Og avslutningsvis, kommuneoverlege Askild Sandvik, hvis man nå har et barn som skal I barnehagen, og barnet litt småsykt og kanskje ikke føler seg helt godt, eller noen I familien det, så gjelder fremdeles de strenge reglene som det har vært tidligere. Hvis barnet har symptomer, skal barnet holdes hjem.
så enkelt ja. Lette symptomer, så skal barna holdes hjemme. Ja. Det er viktig. Hva om noen familiemedlemmer begynner å kjenne at de føler seg syk? Da har man sagt at ifølge veilederen så kan man utgangspunktet sende. Altså det er symptomene til barnet som er avgjørende. Men det kan kanskje bli en helt annen sak hvis foreldrene har testet positivt for covid-19. Da skal man jo selvfølgelig ikke. Da er det helt andre ting, men da snakker man jo med lege og helsevesen. Ja, da har man veiledning av smittevernslege og smittevernsteam og sånt. Da vi satser på å få til en veldig god dialog her nå mellom barnehagene og helsevesenet her i byen. Det høres ut som det ligger mye sunn fornuft egentlig i bunnen på også hvordan man skal møte det her viruset. Jeg synes det. Så håper jeg at vi skal få til gode lokale løsninger nå, tilpasset i hver barnehage. Men så må man regne med at det blir litt kortere dager, at det kanskje ikke blir åpent fullt. Nei, riktig. Vi får se hvordan fasiten her blir. I hvert fall så gir det noen folk til å prøve å komme litt mer i normalt gjeng igjen. Takk skal du ha, kommuneoverlege Askild Sandvik. Så skal vi ta turen over til Smøla for å få litt musikalsk inspirasjon derifra. Per Hummelhaug, han var en visesanger som kom derifra. Og i vår kveldvise så møter vi Einar som var ikke senar. En trist historie må vi med i, og dere skal få den servert her. Det var bare det. Han var lite senar, han Einar. Foreldra sett store forhåpninga ten, og far has prøvd støtt å forklare en. Du er da itt nå kleinar enn sånn alt smin som kom inn på landseminaret. Det var bare det. Han var lite kleinar, han Einar. I motløys og tross vart han gåan og sleng, og kjent seg som reineste kopen. Han slo seg i lag med en tredje rangs gjeng, der karske gikk på rundgang i hopen. Det var bare det. Han tok spriten ein hal, han Einar. Og hen vart en krengling og stelt i stand bråk, så gjengen beslutta å denge. Han tumla omkring mens han snøvla et språk som virka helt fremmed på gjengen. Det var bare det. Han klart ikke snakk reinar, han Einar. Så jogga dem etten med skjellsord og slag. Forsvinn ditt elendige rækel. Til helsike med deg og takk for i dag. Hell satan din beinharde dækel. Det var bare det. Han var ikke så beinhard, han Einar. Dem fann han i svartkjønna, naken og bær. Folk resta forundra på hauet. Han kunne ha gått benest rundt, slik som vi gjør. I stan gikk han rett i sin død. Det var bare det. Han kunne ikke gått beinar, han Einar. Ja, det var Per Hummelvik med fine bilder fra Kristiansund. Ja, i går ettermiddag også. Det drev seg mye om barnehageåpning her nå. Da kom da Folkehelseinstituttet og Utdanningsdirektoratet med en veileder da, som sier noe om hvordan barnehagene skal drives nå når de åpner fra mandag av. Her så ligger det jo mest sannsynlig til beslutning da, med at det åpnes på onsdag igjen, og Kristine Reitan, du er kommunalsjef for helse og oppvekst. Ta oss gjennom de viktigste punktene på veilederen. Hva er det som blir innført nå som ikke har vært der før på barnehagene? Ja, altså det er jo tre punkt i den veilederen som blir veldig understreket. Og det ene er jo det at
hvis du syk, så skal du ikke i barnehagen. Hverken om du foreldre, eller ansatte, eller barn. Det et veldig viktig smittevernstiltak. Og så det å begrense hvor mange du sammen med i barnehagen, både blant voksne og barn. Og så det da denne hygienen, denne veldig gode håndhygiene, å legge til rette for det, og gode smittevernstiltak rundt renhold og sånn. Og det jo mer, veilederen veldig konkret og god, og gir veldig gode retningslinjer, og godt støttemateriell, god informasjon som også skal sendes ut til foreldre på det. Sånn at vi føler oss ganske trygge på at det her skal, at det her gir oss veldig god hjelp da. Så når du for eksempel sier at det skal være mindre grupper, for eksempel, betyr det at dere trenger mer folk, eller har de folk til å... Jeg vil jo tro at større grupper krever mindre bemanning, mens mindre grupper krever mer bemanning. Ja, men der har jo da UDIR og regjeringen vært veldig gode på å forholde seg til de normene som da. Så at det her skal være ting som skal gå an å få til, både med den bemanningsnormen vi har, og med den arealnormen som vi har. Men det det at det skal være de samme voksne da, som kanskje kan utfordre litt rann. Fordi at vi deler gjerne mer på voksne og barn i en vanlig dag da. Mens nå skal de samme barna være forholdet seg til den samme voksne. Det har vi også gjort for de ungene som har vært i barnehagen den perioden det har vært stengt også. For vi har jo hatt en god del barn i barnehagen da. Ja. Så nå, når da man skal ta med barnet sitt på barnehagen på onsdagen, hva de viktigste tingene man bør tenke på? Og det noe spesielt man bør fortelle barnet også? Ikke minst forberede dem på? Det jo veldig viktig at den vasker hendene sine godt før den går i barnehagen. Levere barnet med uteklærne på, sånn at det kan tas imot ute. Sånn at ikke flere voksne driver og går inn i barnehagen. Vaske hendene når den kommer tilbake igjen, når den kommer hjem igjen. Og det å forberede barnet handler jo om det med å holde avstand og vaske fingrene. Da. Ja. At være flink på det. Er det noen som sitter og komponerer sånne vaske fingresanger nå rundt omkring, kanskje? Ja, det kan godt være. Og det regner med at veldig mange av de ungene som kommer faktisk kan. Ja, det kan godt hende. Jeg tipper at det er en del musikere som kanskje jobber litt for å få til det nå, ja. Du, hva tenker du om disse tiltakene? Var det som forventet når den veilederen kom, eller har du sett for at det skulle være noe annet? Nei, altså vi var egentlig veldig positive til veilederen. Vi syntes den var konkret og god, og vi var redde for at den skulle være mer ullen, og det var den ikke. Og så vi jo også veldig glad for at en forholde seg til den hverdagen som vi faktisk har da, med den bemanningen og de arealene vi har, så at ikke det vi skal må begynne å trylle frem noe ekstra areal av det da, for det er ikke bare enkelt da. Er det litt godt nå å sitte her i dag i den situasjonen vi er i, og ha så mye nye, fine bygg som det Kristiansund kommune har på barnehagefronten? Absolutt. Absolutt. Kjempebra. Så hvis det har vært for 10 år siden, så har det kanskje vært en litt annen situasjon. Det kan det også være, og så kan vi nå si at vi er jo ikke veldig glad for den befolkningsutviklingen vi har hatt i Kristiansund de siste årene, med nedgang i barnetall. Men det betyr jo faktisk også at vi har ganske god plass i de fleste av byggene våre. Da. Ja, så akkurat i denne situasjonen så er det en positiv ting. Ja, og så vil jeg gjerne fremheve at vi kobler jo veldig tett på arbeidet vårt arbeid med de private barnehagene, så vi har et utmerket samarbeid der også. For det er jo sånn at det er jo barnehageeier her som har ansvaret for når de skal åpne opp, så det kan faktisk bety at noen private kan åpne opp den 20. eller de kan vente den 27. med å åpne opp. Det er deres ansvar, men vi har i hvert fall sagt hvordan vi vurderer det, og lagt frem kommunelegen sine anbefalinger, og så må egentlig foreldre høre med sin barnehage da, om hva det blir løsninger for dem. Nei, ikke sant. Du, hvordan har reaksjonene fra dine ansatte vært nå etter gårsdagen? Blir de beroliget med de tiltakene som nå settes inn? Det jo de styrerne som har den dialogen, og jeg har jo forstått at det en del urolige ansatte. Men den veilederen her er jo også utarbeidet sammen med organisasjonene.
Sånn at vi vil bare understøtte det at vi skal forholde oss veldig godt til veilederen, og dermed så skal det her være trygt også for våre ansatte. Men vi har jo ansatte som i sårbare grupper, og da må vi se om det annen jobb de kan settes til, eller om det noen som faktisk ikke kan være på jobb da. Og den vurderingen man gjør sammen med lederen sin og sammen med legen sin. Det var kanskje noen som foreldre som tenker at det her for tidlig. Onsdagen har ikke lyst til å sende barnet mitt i barnehagen nå. Hvorfor er det riktig og kanskje viktig for folk å sende ungene sine i barnehagen på det her tidspunktet? Nå er det jo sånn at en kan jo la være å sende barna sine i barnehage også. Det er jo ikke noe plikt å være i barnehage. Men det er jo, de ungene har jo vært hjemme nå i en måned. Så de har jo et stort behov for å være sammen med andre barn og komme i den vanlige gjengen. Og det er trygt, og vi venter 2 ekstra dager her nå for å være godt forberedt. Blant annet skal smittevernteamet vårt inn i alle barnehager og veilede godt. Så jeg vil anbefale dem alle som kan om å sende barna sine i barnehagen. Men da er den oppfordringen gitt. Tusen takk skal du ha for at du kom i studio, Kristine Reitan, som altså er kommunalsjef for helse og oppvekst her i Kristiansund kommune. Da er det passende kanskje også å høre litt barnesang i sendingen, og det har vi fått, det vet du. Vi skal høre Frei Barnekorvi, som søng tusenvis av øyeblikk.
Frey Barnekole som sang tusenvis av øyeblikk. Jeg skal bare korrigere meg selv litt. Kristine Reitan er selvfølgelig kommunalsjef for skole og oppvekst, og ikke helse og oppvekst, men så mye helseprat nå at jeg blir helt forvirret. Skole og oppvekst er i hvert fall det rette. Ja, nå skal vi snakke om kollektivtrafikken, for det å drive kollektivtrafikken mens isolasjonskravene har vært som strenges, det har vært utfordrende. Det har vært en del innstillinger, og rutetilbudet ble endret for et par dager siden. Konrad Lillevevang, markedsjef i Fram, hva er det som har vært de største utfordringene i den situasjonen som vi nå har stått i? Ja, det var ganske mange utfordringer som generell basis, vil jeg si. Største utfordringen har vært det som går på smittevern. Vi sendte framdøra på bussen ganske tidlig. Det medførte at vi ikke hadde noe kontantbetaling, ikke noe betaling med bankkort og verdikort. Samme gjorde vi på ferger, hvor vi ikke hadde manuell betaling. Og det er klart at da får vi en utfordring. Fordi kontantkanalen på betalingskort var en viktig betalingskort. Ellers er det klart at det var utfordring med det med å få plass til med informasjon ut til kundene våre. Det kom like plutselig på oss som det kom på alle MAD. Kraftig nedgang av det i bra skjønner. Ja. Jeg bryter litt, det er Konrad Lillevevang i Framfy. Vi har litt dårlig linje, så vi hører litt dårlig hva du sier, men vi kan prøve litt annet til. Jeg tror det er nettverket som ikke er helt bra, og det kan jo godt hende at det lugger litt annet, men at det blir litt bedre etter hvert. Men vi går på det som kanskje er viktigere sånn i forhold til situasjonen vi er akkurat nå. Da. Hvordan er rutetilbudet endret som følge av denne situasjonen? Ja, du. Vi ser ut som vi har mistet kontakten med Lillevevang, som altså er markedsjef i Fram. Vi kan jo oppfordre da en enkelte til å søke den informasjonen man trenger på frammr.no. Der går det an til å bruke reiseplanleggeren og få den nye oppdaterte rutetilbudsinformasjonen, og det gjelder jo særlig ferger og busser, naturlig nok, som har fått en del av rutene, i hvert fall har fått endret sitt rutetilbud. Så gå innom frammr.no og kikk der. Ja, folkens, da skal vi gå noen år tilbake i tid. I 1958 så var det nemlig en signingsferd som også gikk innom vårt distrikt. Det var Kong Olav og Dronning Maud som var på kroningstur. De besøkte Kristiansund, og det ble heldigvis filmet. Vi skal høre Jon Kinnevi som søng Marokko, samtidig som vi ser bilder fra den turen. Vi er gutta ifra grunn, fineste strøket i hele Kristiansund. Nå tar vi sundbåten til byen, litt av et syn. Vi går på kino klokka to, så ned på pirn og kjøp seg fischan til homo. Vi bruker alt vi har av peng, så vi må rusle hjem. Da går vi oppover langveien, over viadukta, nedover Gomabakken, over Nordsjøenbrua, nedover Dalegata, nedafor Bjønnahaug. Marokko. Vi er gutta ifra grunn, sitt og dele på en tolling opp i Lund. Og
og så blir Vikan bussen praia. Vi går ane på kaja. Så det kajbakken på lands. Krysse kongens plass og håpe på litt sjans. Det hender faktisk det blir napp. Med kyss og klem og klapp. Da går vi oppover langveien. Over viadukta, nedover Gomabakken. Over Nordsjøenbrua, nedover Dalegata. Nea for Bjørnahaug. Marokko. Vi var gutta ifra grunn. Noen fløyt ovenpå, andre gikk til bunns. De fleste spredd for alle vinner. Noen vil du fortsatt finne. Men det jeg husker aller best er alle gangene som jeg rusla hjem fra fest. Fra Chevalier og måtte gå rundt uten noen å holde rundt. Da gikk jeg oppover langveien. Over viadukta, nedover Gomabakken. Over Nordsjøenbrua, nedover Dalegata. Nea for Bjørnahaug. Marokko. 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 Ja, artige bilder å se til det der, og kanskje noen av den eldre garde som kjente jeg nå, jeg vet ikke. I hvert fall så er det artig å se bilder fra gamle dager. Jeg er sikker på at det var den fineste byen som de besøkte kongeparet den gangen der. Ja, i dag så skulle Kristiansund ballklubb damer spille en historisk fotballkamp, men slik vet vi alle sammen at slik var det ikke. En svært annerledes oppstart for det som skulle bli den nye satsingen for KBK. Ja, trener Jonny Bakke i KBK. Hvordan har spillerne dine taklet den situasjonen vi er i nå? Jo, det tror jeg de har taklet kjempebra da. De er så dedikert og så heldige og de har lyst til å bli gode, så er det ikke tvil i min sjel at de har gjort en god jobb, eller fortsatt gjør en god jobb da, med egentreninga i disse koronatider. Ja, dere er jo er kanskje det som kan være da, en kritisk oppstartsfase. Entusiasme skal skapes, man skal få inn sponsorer og slikt. Hva tror du dagens koronasituasjon kan ha å si for laget? Vil jeg legge bremser på det, eller kommer dere fort videre? Nei, det er som du sier at det ligger en liten demper her, men det er så mange krefter og så mye positivitet rundt den satsingen her, at når vi endelig får opphevet litt restriksjoner, så tror jeg vi fort kan få jentene inn i vanlig modus igjen. Da. Men som vi vet jo ikke om det blir serie. Vi har ikke hørt noe. Ja, det, er jo ikke, det åpnes jo ikke for kamper før 15. juni. Så hvordan det her blir fremover, det er vi veldig usikre på.
Men jeg tror vi i KBK kvinner da skal takle det kjempebra når det åpnes for både treninger og videre utsikter da. Hvordan kontakt har du og spillerne dine i disse dager da? Nå er jo vi, alle i trenerapparatet i KBK er jo permittert, men vi holder jo sporadisk kontakt gjennom sånn som her da, gjennom det digitale. Vi har jo en egen plattform der vi kommuniserer litt og opprettholder kontakten. Både der får jeg spørsmål og der kan jeg svare, og så, men de har før selve, når vi visste at vi ikke kunne trene, så ble det lagt ut både planer for hvordan de skal trene, hvor mye de skal trene og hva de skal trene på. Så, og de jentene her er så dedikert og så flinke og har lyst til å bli gode. Og de er unge ennå, ja, så de tror jeg gjør jobben sin. Sagt at, som du sier, ikke noen kamper før i midten av juni, men frykter du at det er som enkelte smittevernseksperter sier at hele fotballsesongen 2020 kan gå fløyten? Ja, det må jeg bare si. Ja. Vi, som sagt, vi vet jo ingenting ennå. Så det kan fort hende at året 2020 ikke ble noe kvinnefotball og offisielt KBK-kamper, men det vil jo bare tida vise da. Men vi håper jo på en lang serie. Vi fikk det egentlig sånn som vi ønsket med 16 kamper. Nå vet vi at hvis det blir kamper, så blir det en veldig kort serie, og da kan alt henge da. Så det er kanskje ikke fordelen for oss da. Nei. Men det kan jo godt hende at det mediet vi er på nå blir viktigere enn noen gang også for å få avviklet både kvinnefotballen og for å få avviklet Eliteserien, at det blir spilt for tomme tribuner, men med masse kamera plassert rundt omkring slik at publikum allikevel kan få med seg norsk fotball. Ja, det har vært helt fantastisk da. Vi hadde jo en håret drøm da om at kampen i dag skulle spilles for... Ja, vi var vel det og snakket om 1500 tilskuere da. Vi skulle prøve å slå en rekord da med å ha det høyeste antall tilskuere på en damekamp da, ut fra fjorårets deltaker, eller ja, tilskuererekordet. Så vi håpet jo på det, altså vi hadde jo egentlig store planer om akkurat nå dagen her da. Ja. Håper ikke jeg får alt for stor antiklimaks da, KBK-trener Jonny Bakke, at du sitter og prater med meg i stedet. Nei, det er alltid hyggelig å prate med deg, Roar. Det går kjempebra. Og så vet jeg at når vi starter på igjen, så kommer det til å bli kjempebra. Ja, ikke sant. Og jeg regner jo med at folk kjenner besøkelsestida si til å støtte opp om kvinnefotballen. Og er jo noe fotballpublikummet i Kristiansund har hevdet seg på, så er jo det å gi god support. Så det kommer nok laget ditt også til å få, vil jeg tro. Ja, det er jeg helt enig i, og det er en litt sånn positivisme i forhold til jentesatsinger. Alle ønsker jo å ta velkommen. Damer på butikken, næringslivet, folkene i klubben. Så vi må bare fortsette det samme jobben som vi har gjort før. Ja. Fortsett absolutt den gode jobben. Det var treneren for KBK kvinner, det er Jonny Bakke, og da passer jeg jo selvfølgelig også å kjøre på med litt fotballstemning her nå, folkens. Vi skal se noen bilder vi har fått lånt fra NEAS av KBKs sitt kvinnelag, sammen med Primacy Funk, som synger og spiller sin mørkeblå. Her får dere litt fotballstemning. Sjø er vårt hjem, som vi forsvarer når noen kommer. Som berg mot hav, klar beskjed, vi skal vise dem hvem vi er. Så heis opp den mørkeblå fanen, når gutta nå skår på banen. Vi rir på en medvind fra nordvest, og du vet vi er klar for en fest. Mørkeblå, KBK, KBK,
på Nordmøre hele året. Om det er vinter, vår eller høst, så kan du på stadion alltid høre det. Det er vår lidenskap som er størst. Så heis opp den mørkeblå fanen når gutta nå skår på banen. Vi rir på en medvind fra nordvest, og du vet vi er klar for en fest. Primacy Funk, det som sang Mørkeblå, og så hadde vi fått lånt de bildene der da fra NEAS. Ja, mange som savner fotballen, gitt. Da er det mye trøst i god mat i hvert fall. Det var kanskje noen som har lagt på seg på kilo nå når de har vært litt mindre aktive enn de vanligvis er. Og i ettermiddag, skjønner dere, da er det matutlevering på parkeringsplassen på Løkkemyra Handelspark klokka 19. Ja, det høres kanskje litt rart ut hvis du ikke kjenner til hva Reko-ringen er for noe. Det her er lokale produsenter av mat som tar imot bestillinger og som dag deler ut de bestillingene. Da. Vi har med oss en av disse lokale produsentene vi, og det er der det Aurora kom fra Averøy. Du driver Auroras hjemmebakeri. Kan du forklare av folk hvordan det her med Reko-ringen fungerer, Aurora? Heisann! Jo da, det er jo bare det at du bestiller varene du vil hente. Det er kjøtt, det er bakevarer, det er mye rart. Vi håper det kommer inn noen med grønnsaker nå når det blir sesong. Så det er mye godt å kunne handle seg der. Nå ser jeg jo det overskuddraget der, at du har allerede bakt de varene som skal ut i dag. Hva slags varer er det du leverer? Det er brødvarer, søtbaks, litt sånn tilbehør som focaccia, rundstykker, alt godt i mellomskuttet ditt. Nå har jeg baka mye brød i dag, og så er det søtbaksen står i ovnen nå. Ja. Har det vært noen mer bestillinger noen ganger her enn det vanligvis er? Ja, både og. Jeg har fått like mye tidligere også, men det har tatt seg opp enda mer. Det er tatt seg opp hver gang nå nesten, kjenner jeg. Ja. Nå så nevnte du jo noen varer som du har baka nå, da, men hvordan typisk varer er det folk kjøper på en Reko-ring? Altså ikke bare bakevarer hos deg, da, men hos de andre som er med på det her? Det er mange som lever kjøtt, økologisk og lokalt kjøtt, og så er det fiskmat, og det er flere som baker og produserer varer. Så det er litt av alt, egentlig, du får tak i. Hva er de mest populære varene som du selger, Aurora? Nei, det går jo på brødene mine, det da. Nå er det noe surdeigsbrød som ryker unna fort. Også er det noe kanelsnurrer med krem. Det er folk veldig glad i. Skumle saker. Det er jo så godt her, der, vet du. Men, for det er jo ikke sånn at okay, du leverer jo ikke ut hver dag, sant? Så da går det jo an til å ete litt. Hvor ofte har du sånne type leveranser? På Reko-ringen nå så leverer vi annenhver uke ut på jula. Det er i dag, og så er det om to uker igjen. Ja. Og sånn går det da.
Men da er det lov til å kjøpe seg en 5-6 kanelsnurrer som han kan ha liggende på lur. Du, da vi og du snakket sammen sist, det var i desember 2018. Da var du helt i oppstarten av Auroras hjemmebakeri og lurt litt på hvordan det her skulle gå da, og ta det her steget. Nå sitter vi her nå har det andre år og vel, så det er klokere. Hvordan har det her vært, Aurora? Det har vært berg- og dalbanen min, det har gått fort. Det har det. Og nå står jeg her med mitt eget bakeri i kjelleren. Så det er stort av det, og det er artig å holde på med når folk liker det jeg har. Synes du at det er en fin måte å gjøre det på, at du har et bakeri i kjelleren som du sier, at det ikke er liksom et stort og vanlig, mer tradisjonelt bakeri, men at du gjør det på den måten i sånn småskala? Ja, det er jo sånn at jeg klarer å håndtere det alene. Da. Rett og slett, jeg får til å produsere, og jeg får til å levere ut alt alene, og da trenger jeg ikke noe mer enn det jeg har her, da. Ja, og det blir jo en nøktern måte å drive det på, så det høres jo klokt ut det. Nå er det jo for sent å bestille for dagens levering, men hvordan gjør man det hvis man ønsker å bestille varer hos Rekoringen og hos deg? Da får man inn på Facebook, og så legger man inn i søkfeltet Rekoringen Kristiansund, og så melder man seg inn i gruppa der. Nå kommer annonsene som regel en uke før utlevering, cirka. Og da er det mange forskjellige leverandører som har mat der, da. Så tipper jeg det at hvis noen kikker på de brødene som står bak deg der, så er det vel en annen som er rimelig fristet, vil jeg tro, til å bestille seg et brød eller to. Tusen takk skal du ha for at du var med oss denne torsdagen. Aurora Kvam, som altså driver Auroras hjemmebakeri, og som er blant leverandørene da, på Rekoringen, som har utlevering av mat litt senere i dag. Og Aurora, hun er jo på Averøya, hun. Nå skal vi høre PK-gjengen med Evelyn fra slutten av 80-tallet her, folkens. En liten god bit. Evelyn, Evelyn, prettiest town I'll ever see. When the night treat you mean, in Evelyn, my Evelyn. Proudest city, staying up and free. Nothing in this town for me. Oh, I wish that I could be in Italy, my Italy. Italy, Italy, prettiest town I'll ever see. When the night treats you me. In Italy, my Italy. I sit alone most every night, or watch those trains pull out of sight. Oh, I wish they were carrying me back to Evelyn, sweet Evelyn. Evelyn, Evelyn, prettiest town I'll ever see. When the night treats you. In Italy, my Italy. When the night treat you me. In Italy, my Italy. Ja, det var PK-gjengen der som sang Evelyn. Skikkelig flashback der fra 80-tallet, slutten av 80-tallet. Ja, vi skal straks prate med ordføreren i Kristiansund, Jan Kjell Nergård, men før det så skal vi ut på tur igjen. I 2018 så dro jeg og min kone Gro rundt fjordruta. Vi startet i Kristiansund og gikk gjennom nesten til alle hyttene. I dag så skal vi til Gullsteinvann først, og så skal vi gå videre til Nersetra
Nei, unnskyld, til Imarbu i Maisundet. Så vær med på tur, folkens. Vi har hatt en kjempefin natt her på Gullsteinvann. Det er en veldig fin plass, altså. Tåka hunger tett over fjellene her rundt Gullsteindalen. Veldig praktisk at det er springvann her, så slipper å gå så langt. Så skal vi nedover dalen. Og... Nei, nå vet jeg ikke hva jeg skal si. Hvor skal jeg nå? Vi skal på Imarbu. Ja. Visste ikke jeg? Jo, jo. Livet er best ute. Hashtag. Ja, vet du, rotet. Vi forventer å bruke 5 timer på denne etappen her. Ja, kanskje 6 opp. Vi skal ta god tid og gode pauser, og kanskje skal fiske litt også. På den første delen av fjordruta så er det ikke bare fra hytte til hytte vi går, men også fra øy til øy. Det betyr at vi må gå litt langs vei for å komme oss over broa til neste øy. Fint her da. Kjempefint. Det er en av de fineste brusambandene vi har, tror jeg påstå, i Marsund-forbindelsen. Da har vi gjort ferdig den første brua. Med litt biltrafikk i ryggen, riktig nok. Og nå skal vi svinge av her. Vi er oppe i skogen. Ganske mange myre. Og det er verdt å merke seg at det kan være ganske bløtt, altså, fjordruta. Vi er så heldige at det har vært tørke i hele Norge den senere tida. Så det har vært totalbålforbud og sånne ting på ukasvis. Så til oss er det knustørt, så vi har nettopp krysset potensielt veldig mot myr. Og har bortimot tørre sko. Da kommer vi derifra borte, så har vi gått bort til kirka her, og så spiste vi, gikk over broa, så spiste vi opp på toppen på kollen der, så har vi gått over myren hit, og gått opp siden her nå. Nå er vi her. Nå er vi på vei opp. Hit. Da har vi nettopp kommet ut av skogen her. Og så skal vi ta bru nummer 2 i Marsundbrua. Vi kommer til Ormbostad, og her skal vi ta av bort fra fylkesveien igjen. Nå har vi gjort ferdig bruen, og så ser vi frem til en etappe i morgen uten at vi skal gå på vei i hele tatt. Neste stopp.
Imarbu er en perle som skiller seg fra de andre hyttene. Den ligger helt nede i fjæresteinene, har to geitbåter I nøste, og med en utsikt som bare Nordmøre kan by på. Vi skal føre fiskelykken. Vi har drømt om at det kanskje blir fisk til middag I dag. Får du noen fisker også? Ikke noe. Ja, men noen har jo fått da. Synes jeg faktisk ikke skal helpe å gnie sånne ting. Fikk det et hager da? Ja, noen fikk fisk. Bra. Yes. Bra jobba. Hva fikk du nå på? Fikk en på din. ja, ja. Det jo noen som har bedre fisk enn andre her tydeligvis, for jeg fikk tre, og du fikk... Ingen. Ja. Nei, se, du fikk fire. Se, der også en. Ja, det en liten igjen, ja. Se, ingen der. Se, hjertebanken, ja. Ja, bra. Da ble det stekfisk til middag. Vi har torsk, lyr og en bitteliten sei. Det ikke noe fileteringskniv. Liten og tjukk. Jeg vet ikke hva det min om meg. Men, fisk fisk, mat mat, og nå blir det bein I det, driter vi I. Ja, det kanskje ikke den beste radioen til det her, men for de som hører på KSU 24-7, så går det an å ta turen innom KNT sine Facebook-sider og se videoene. Det finere bilder enn det bare stemmer, tror jeg. Vi har fått med oss ordfører I Kristiansund kommune, som vi bruker å høre på noen tider her I sendingen. Kjell Nergård, velkommen hit. Takk for det. Du, nå hører vi at helsetjenesten blir oppfordret til å normalisere driften sin av helseminister Bent Høie. Hva får det å si for Kristiansund kommune? Det litt usikkert enn jeg nå prøvde å få meg hva han har sagt. Det jeg tror han tenkte mest på det at sykehusene nå må komme I gang med operasjoner og slike ting som, og planlagt behandling som ble utsatt. Vi driver jo med sykehjem og hjemmetjenester, og det har jo gått så normalt som mulig, også I en situasjon som vi, selv om det besøksforbud og slike ting, så om det får så store konsekvenser for oss, det jeg litt usikker på, men det må vi nå finne ut av da. Vi følger jo alle de nasjonale retningslinjene som kommer, og det skal vi også gjøre fra helse, altså I forhold til våre, I forhold til våre helsetjenester når det kommer, men jeg kan ikke si at det får så fryktelig stor betydning for oss akkurat nå. Nå jo den store skrekken jo å få det viruset her på sykehjem og sånne ting, så den stengingen som har vært, den vil bestå? Den vil bestå, det ikke gitt noe åpning for at vi kan starte å åpne igjen, og det tror jeg heller ikke så lurt. Vi ser de sykehjemmene som har fått smitte inn I husene sine, hvor problematisk det har vært, spesielt I Oslo-området, og det ønsker vi for enhver pris å unngå I Kristiansund. Så det blir sånn som vi har det I dag I stund fremover. Ja. Så vet jeg jo at det mange pårørende nå som lengter etter å få hilsa på sine nærmeste som på sykehjem, og mange av dem har kanskje ikke sett hverandre på månedsvis. Hva har du å si til dem? Det klart det en svært krevende situasjon, og vi prøvde og med en del tekniske løsninger sånn, som kan gjøre at de har fått kontakt, men fysisk kontakt jo ikke til stede, og til lengre tid det går, til mer krevende det selvfølgelig. Det også det samme for folk som sitter ensom hjem, som ikke får besøk, som får levert mat på trappa og slike ting. Det akkurat det samme for dem også, så vi håper at samfunnet etter hvert skal åpne opp mer I forhold til slike ting, men akkurat slik som situasjonen I dag, så tror jeg vi må holde på dem på de reglene I stund til. Ja. Og det å ta med den nære kontakten som utfordrende I denne tida her, da. Men med folk som ensom, for eksempel, det noe vi kan gjøre? Folk som ønsker å bidra frivillig, for eksempel, for å være med og lette på den situasjonen? Ja, nå har noe. Vi oppfordret frivillig til å stille opp på det. Vi har jo kartlagt veldig mange nå som bidrar. Bare det å ta en telefon, sant? Det ofte nok det til at folk bryter en isolert tilværelse, og det oppfordrer flere og flere til å ta en telefon til folk dere vet sitter alene hjem, eller som, bor på et sykehjem eller andre ting, så ta kontakt, det mye oppfordring da. Ja. For man trenger jo ikke melde seg som frivillig hos Kristiansund kommune for å ta den ene lille telefonen til en nabo som mye alene. Det trenger du ikke å gjøre. Du, nå snakket vi jo med Arne Ingebrigtsen I tidligere I sendingen, og jeg har jo hatt en tendens til å snakke om den her første bølgen, men han sier jo at nei, ta, jeg har jo en krusning I vattnet, da. Og da snakker vi om koronasmitten i Kristiansund kommune. Da. Det at det tross alt
har vært ganske beskjeden. Det har ikke vært noe dødsfall, for eksempel, på Nordmøre. Gir det dere en mulighet til å dra et erfaringsgrunnlag her, hvis det her skulle bli så mye verre? Ja, det klart. Nå har vi fått god tid til å planlegge situasjonen. Og det at vi ikke bare har 19 smittet så langt i Kristiansund, og mange av dem er allerede friskmeldt, det har jo vært veldig positivt for oss. Det viser at de tiltakene som nasjonale myndigheter satt i gang, og som vi i tillegg har gjort selv med karanteneregler, faktisk har virket. Men samtidig så føler jeg at vi er godt rustet nå til hvis det skal komme en større bølge enn det vi har fått så langt. Den kan vi forvente å få. Alle ting tilsier at den skal komme på et eller annet tidspunkt, så er det uvisst hvor stor den bølgen blir. Men jeg føler at vi nå er godt forberedt, både i forhold til helsesituasjonen og andre ting i Kristiansund, til å kunne stå imot den bølgen som eventuelt måtte komme. Ja. Og så er det nesten som man gjentar seg kjedsommelig her, da. For det virker jo så banalt enkelt, sant? At det viktigste du kan gjøre er å vaske hendene. Ja. Så enkelt det er, liksom? Det er et virus som smitter enormt, og det er ofte via hendene det smitter, at vi tar oss til ansiktet og slike ting, så følg de rådene som kommer, så kan det virke. Så enkelt er det, og så er det bare å holde den avstand man skal til folk og vaske fingrene, så gjør den kanskje den aller, aller viktigste dugnadsinnsatsen. Takk for at du kom i studio, ordfører Kjell Nergård, og vi jeg kommer til veis ende i denne informasjonssendingen fra Kristiansund kommune, og da er det på tide å få høre litt Vita Lux igjen, vet du. Her er Frode Alnes på gitar sammen med Aril Andersen og Stian Karstensen. Så sees vi igjen og høres igjen i morgen.